Velkommen 3CM-podden Stian Stinaldo, episode 215. I dag har jeg ikke noen gjest. Og i dag, som du hører, så sitter jeg i noe som kan minne om en kirke. Det er faktisk et stille rom inne på et hotell som heter Scandic Seile, som ligger i Molde. Jeg skal nemlig prøve å snakke litt om Burncamp og Norsk Forening for Brannskade, og hva det er for noe, siden ikke det var noen som hadde anledning til å stille opp på intervju. Og dessverre så kunne ikke gjesten forrige gjest inviterte heller stille, da det var litt mye på tapeten om dagen. Men jeg gleder meg til å lese en flott brosjyre og fortelle deg hvor du kan finne mer informasjon og litt om hva som skjer på Burncamp. Ja, velkommen. Jeg fant ut, jeg kan ikke sitte i dette stille rommet med ei kirke. Det blir litt for mye klang. Men nå har jeg altså funnet informasjon til brannskadde og pårørende. NFFB, det står for Norsk Forening for Brannskadde. Det er håp, mestring og framtid. Det nye, og egentlig så er det ikke så veldig nytt, men det som er ganske fantastisk på T-skjorta på Burncamp, er at det er blitt printet 20 grader, 20 minutter. For hvis du får en brannskade, så skal den avkjøles på 20 graders temperatur i 20 minutter. Det er avkjøling og forebygging. Visste du for øvrig at ca. 15 000 er årlig kontakt med sykehus på grunn av brannskade? Cirka 700 personer blir årlig lagt inn på sykehus med en brannskade. De alvorligste skadene behandles med Haukeland Universitetssykehus i Bergen, og alle skader med omfang på mer enn en håndflate bør ses på av en lege. En håndflate kan for øvrig utgis en størrelse og område som tilsvarer 1% av din kropp. Hos barn utgjør skolding, for eksempel med varmt vann, 80% av alle brannskader, mens hos voksne utgjør flammeskade ca. 50% av alle brannskader det søkes om hjelp for. En brannskade kan oppstå når det har vært utsatt for varme, kjemisk, elektrisk eller radioaktive kilder. Flammeskade, stråleskade, skoldeskade, kontaktskade, elektrisk eller kjemisk. Brannskade defineres ut fra størrelse og dybden. Vi deler brannskade inn i første, andre og tredje grads forbrenning, avhengig av dens dybde. Hva gjør du hvis du brenner deg? Jo, det sa jeg just her, du lærer deg 20-20 huskeregelen for akutt behandling. Avkjøl i 20 grader vann i 20 minutter. Ring 113 hvis du er i tvil. Fysisk og psykisk. Brannskade fører til utfordringer både psykisk og fysisk. Behandling og lengder på oppfølging man trenger vil variere fra skade til skade og fra person til person. Og nå over til Burncamp. Det er hjelp til å mestre brannskaden. NFFB, altså Norsk Forening for Brannskade, arrangerer ulike mestringskurs for personer som har vært behandlet for en brannskade, stor eller liten, og deres familie. Som medlem av NFFB kan du delta på Burncamp. Her kan du delta selv om brannskaden er liten eller stor. Campene arrangeres årlig på ulike steder i landet. Campene skal være en blanding av opplæring, erfaringsutveksling og morsomme aktiviteter. Deltakerne får både sosial og faglig påfyll i løpet av leiren. Gode ledere som består av helsepersonell, ansatt i brann og redning og medlemmer av NFFB gjør campene trygge, informative og morsomme for deltakerne. Les mer på www.nffb.no eller på Facebooken Norsk Forening for Brannskade, NFFB og Burncamp. Vil du lese mer om Burncamp eller lure på noe eller trenger noen å snakke med? Post at nffb.no hvis du vil sende en mail. Sjekk også internettsida nffb.no. NFFB, det er en landsdekkende organisasjon. Alle som vil, kan være medlem, brannskadde, pårørende eller støtte som et støttearbeid.
Vårt mål er å nå ut til flest mulig brannskadde pårørende med den informasjonen vi trenger. For oss handler det om håp, mestring og fremtid. NFFB deltar i ulike utvalg opp mot helsevesenet og har et samarbeidsprosjekt med Norsk Brannvernforening som heter Sky Ilden. Sky Ilden vil bidra til å redusere antall brannskader i Norge. Vi jobber for at det skal være enklest mulig å leve med en brannskade. Les mer på skyilden.no. Like person trenger du å prate med noen som kanskje har vært gjennom noe likt av det du har selv. NFFB har en like person som gjerne tar en prat. Ta kontakt på post@nffb.no. Både på Facebook og på web og på e-post så finner du informasjon. Ja, og så kan jeg ikke dele all informasjonen jeg fikk tilsendt om burncampen jeg selv har deltatt på nå i år. Rett og slett med tanke på GDPR-lovgivninger og alt det der. Men det jeg kan si er at vi har vært på Scandic-seilet i Molde. Vi har hatt gode stunder, vi har kjørt go-kart sammen, vi har pratet sammen, og vi har lært hverandre å kjenne og delt erfaringer og lært å bli bedre på ting vi kanskje ikke var så gode på fra før. Så det kan jeg si, og så kan jeg også nå si at vi har vært fantastisk heldige med været, været har holdt seg godt og flott, og nå er det bare spørsmål om tid, så kommer regnet, og så regner det ned, og så blir det jo flott. Så da er det egentlig ikke så veldig mye mer enn å si. Vi er allerede inn i september. Jeg ønsker dere alle en nydelig september, og så ser jeg frem til en spennende videre fortsettelse på hvem kommer neste gang. Vent og se. Så kan jeg elske deg. Instagram.